Oslo, det byen min, men det også hele Norges hovedstad. Vi skal snakke med en som født og oppvokst i Oslo, som skikkelig glad i Oslo. Hun har tatt oss med hit til byens tak, og vi skal snart få møte henne på scenen. Det Unni Wilhelmsen. Unni, hva det du elsker med Oslo? Jeg har jo vokst opp her, så det jo at jeg kjenner alle detaljene. Jeg kan byen min ganske godt, men i forhold til den jobben jeg har som musiker, så synes jeg at Oslo akkurat passe stort til å gjemme seg vekk, og lite nok til å ha oversikt. Man får alt man vil, hvis man litt allsidig. Såpass stort det, men ikke større enn at du roter deg bort. Det synes jeg en fin ting. Og så det masse forskjellige stilarter, både menneskelig og arkitektonisk og musikalsk. Det føles trygt. Men den tryggheten, hva har skjedd med den tryggheten nå etter Utøya og etter regjeringskvartalet? Det vil jo vise seg da, men sånn som jeg ser det, og det har jeg brukt noen dager nå til å tenke på, så må jeg jo si det sånn at det er med en viss lettelse jeg registrerer at gjerningsmannen blond og norsk, og selv om hans meninger helt på trynet, så tror ikke jeg at det finnes så mange av dem som i stand til å gjøre det. Jeg håper i hvert fall ikke det. Og så jeg ser på sikkerhetsnivået litt sånn som det var før, allerede. Fordi folk bryr seg, folk våkne, men de ikke redde for å gå ut. Jeg har mailet i dag med noen jeg kjenner i USA som hadde planlagt å reise til Norge, men mannen hennes veldig bekymret. Og da skrev jeg jo og sa at dette her ikke hvilken som helst slags blind terror som man ikke vet hvor kommer fra. Og det gjør en stor forskjell i hvert fall for meg. Mm. I dag så snakket jeg med en person som hadde vært på en åpen plass i Oslo, hvor det vandrer masse forskjellige mennesker med forskjellig bakgrunn. Mm. Og da var det en norsk mann som sto på den åpne plassen og ropte til mennesker som gikk forbi. Unnskyld, unnskyld, unnskyld at jeg norsk. Unnskyld for det vi har gjort. Hm. Han gjorde det, ja. Ja, det vel... Ja, hva skal man si om det? Det jo en gest. Men trenger nordmenn å føle en kollektiv skyld for dette? Nei, jeg tror ikke nordmenn, jeg synes ikke nordmenn trenger det, fordi i hvert fall ikke folk som jeg kjenner og omgir meg med, men det klart at hvis man har vært med på å piske opp stemninga, og hvis man i det skjulte delvis enig med attentatmannen, så har man noe å rydde opp i, fordi det jo ingenting som rettferdiggjør noe sånt, og det vil jo beviselig ikke bli bedre, i hvert fall ikke generelt. Men hvordan forbereder du deg som artist når du skal spille her på Mela for dette publikummet, som Oslos internasjonale, mangfoldige, flerkulturelle befolkning, og etter en sånn utrolig vond hendelse? For meg, som musiker som jeg så har jeg jo et bittelite problem, og det at jeg pleier å knyte musikken min sammen med humor mellom låtene. Det, hver gang det skjer noe dramatisk eller tragisk, og det har jeg jo vært med på før. Jeg spilte jo 11. september 2001 samme kvelden. Det var en fryktelig trist og merkelig opplevelse. Men, og da kan ikke jeg spille på det som jeg vanligvis gjør, kommunikativt. Men det jo musikere jeg så jeg får jo bare holde kjeften på meg og spille sangene mine. Og de melankoliske nok, så de passer. Så skal man jo ikke grave seg helt ned heller. Men jeg føler litt sånn som Olga Aleksandersen. Jeg kan ikke lage fest når det en del unge folk som død. Men jeg kan spille så vakkert jeg kan. Og jeg kan gjøre det med respekt. Og det skal jeg greie.